Vi kommer her hvert år fra Tyskland. Vi en bobilgruppe hvert her 20 år og kommer hver sommer. Og det som på en måte vårt konsept jo at det skal koste ingen penger i Norge. Det veldig få ting som gratis i Norge egentlig. Men Hvordan det for eksempel med de bønner? Tar de det som en smiger eller som en forbannelse hvis man kommer og tar for eksempel den eple fra den hage? Ja, nei, jeg tror de blir ikke så veldig glad hvis du går og tar et eple fra hage. De liker så, ikke det? Nei. Hvordan det med hospitsa? Det finnes jo sånn bed and breakfast guide. Nei, jeg tenker sånn hospitsa for mennesker som ikke har penger, suppekjøkken. Ja, nei, det har jeg dessverre ikke noe informasjon her. Men er det mulig å overnatte i denne turistkontoret? Nei, det er gratis. For det flere i vår bobilgruppe som lei av å ligge i bobiler, for det kaldt og det harde senger. Men hvis vi for eksempel kunne ha en matras? Ja, nei, dessverre det ikke mulig her. Dere må fortsette å overnatte i de bobilene. Men Helga, min kone. Helga. Ja. Jeg kom her. Guten Tag. Ja, hei. Hun ønsker å ha en varm natt. Ja, en varm natt. Har dere en bad her? Nei, det spiller egentlig ingen rolle, for det jo ikke mulig å overnatte. Men jeg tenker, har du en bad vi mulig kan ta en dusj? Ja. Vi har egentlig andre kunder her også, så takk for din hjelp. Takk for din støtte til det tyske folk. Danke. Ja, den er gratis. Den er gratis. Ha det. Vi bobilturister fra Tyskland. Ja. Og vi reiser da i Norge med våre bobiler. Og det da gratis. Ja. Hvordan det med mulighet for å være med på en sightseeing-tour gratis? Det ingen mulighet. Det billigere for barn? Så skal du være under 16 år. Ja, Helga, jeg vent litt grann her, men kom her. Våre barn, de under 16 år. Så det 85. Det det 85 kroner. Men de ser litt gamle ut. Ja. De noen har bart, noen en skallet, og en har litt grått hår. Men jeg lover deg at de under 16 år. Ja, ja. De ser ut som de kanskje er 30 eller 40, men de egentlig ja, hvis jeg vurderer, at de er ældre, så skal jeg jo se noget legitimation. Det går desværre ikke. Nej. Så kan I ikke køre med. Så må I finde et andet sted at køre. Så I får ikke noget gratis. Ja. Undskyld. Entschuldigen Sie bitte. Ich habe eine Frage. Jeg har et spørgsmål. Vi en bobilgruppe med tyske bobilturister, som reiser rundt i Norge. Og jeg har vært rundt i Norge i lengre periode. Hvordan muligheten for å gjøre noe gratis i Norge? Gjør du gratis? Ja. Hva tenker du på da? Ja, det mulighet for å ri på de politihester? Nei, det tror jeg ikke. Det kan jeg ikke. Så det ikke mulig? Nei. For vi ønsker på en måte å ikke bruke penger i Norge. Ja. Vi reiser rundt med bobiler, ja, så vi har med hermetikk og vi har med kjøtt fra Tyskland, ja. Og så gjør vi ting som gratis i Norge. Ja, ja, ja. Nei, men det sikkert andre hester å få låne. Vi låner ikke bort hestene våre til turister og slik. Ha det. Helga, du får det ikke gratis. Får det aldri gratis, Günther. For et land, altså.